Avstigning venstre side. Oi, ikke sant? Hallo. Ja, ikke sant? Der gikk det. Nei. Jo. Ok. Se hva jeg har for noe. Skal vi se, skal vi se. I, Q, L, G. Det funker ikke, så da går vi til sånn skranke. Customer service, help me. Stine og jeg bestilte forskjellige, liksom, forskjellige bestillinger. Så får vi faen meg samme. Altså, jeg får 27B og 27A. Jeg har vinduesplass. Er det fordi vi er... Nei. Å, nei. Jo. Stress! Da kommer vi begge gjennom sikkerhetskontrollen uten pip. Da går vi inn på Heinemann. Det ene er det der da. Her var det rituals, ja. Yes! Fy faen. 79 kroner. For det er bare shower gel, faktisk. Ja, og det er dritgodt. Men den får du ikke hjem igjen, da. Den er 200 milliliter. Ja, da må vi vente til jeg er på vei hjem. Ja. Vi tar det på hjemmeveien. Ja. Nå har vi vært innom den der duty free, holdt jeg på å si, eller det er jo ikke det det heter, hva heter det? Travel value, ok. Og nå så er vi begge litt hungrige, så nå skal vi se om vi finner et eller annet sted å grabbe noe mat. Pizza slice eller? Oi, ja da. Hvis den er glutenfri da. Hvis ikke, så. Kort helvete. Allergener, gluten G, ok. Har dere glutenfri? Hei, har dere glutenfri pizza? Nei. Nei, vel, da må jeg gå. Nå er alle flater ja. Til Trondheim vil om kort tid være klar for ombordstigning ved utgang A6. Vi ber familier som reiser med spedbarn eller passasjerer som trenger assistanse og priority card holdere om å gå ombord først. Takk. Trondheim, here we come. Nå har vi kommet til Trondheim, og vi er på vei inn i Nidarosdomen. På orgelmeditasjon! Orgelmeditasjon, det blir nydelig. Hei, egentlig, jeg har kommet på at jeg har egentlig glemt å filme en intro til den videoen her. Nå er jeg og min søster Stine i Trondheim, rett og slett. Det er lørdag, hvilken dato? 16. mars. Ja. 16. mars, lørdag 16. mars. Og vi skal overnatte her fra i dag til i morgen. Klokka er rundt 1:30. Og nå er vi på vei til hotellet. Og det her blir en sånn 24 timer i Trondheim-video. Men nå skal vi finne hotellet, så snakkes vi egentlig der. Ok, dette her er Bakkerås-kloa. Og dette
er jo da parken til Nidarosdomen. Ikke sant? Og dette er den eldste delen av Trondheim. Yes. Nedover der så er det bare sånne fine trebygninger. Ja, kjempepent. Ja. Og oppover der så er det kjempebratt bakke, og der kan man feste sykkelen, så blir man dratt opp hele Nei. Bakken. Opp til festningen, som yes. du ser hvite bygningen helt på toppen der oppe. Å, herre fred. Der er det en sånn festning. Yes. Her er det vakkert, ass. Åh. Jeg har funnet at det er lunsj på andre siden av hotellet. Sushi, deilig. Da er vi fremme på Scandic Bakklandet. Beautiful inngang. Rød løper, eller? Ja, det har vært litt kjekt. Tusen takk. Så dette er frokost. Herregud. Se på det her, da. Fy faen. Herregud, se på det her. Nydelig, altså på siden. Glutenfri pannekaker, Hallo. Gluten. Herregud, det her er jo... Tilrettelagt. Tilrettelagt for meg med glutenallergi. Er det ikke nydelig? Å, herre min fred og jord. Se den utsikten her, sånn rett ut mot. Det er det man kaller for en chambre séparé. Hva kalte du det da til å være? Chambre séparé. Ikke sant? Det er et fransk ord for et rom ved siden av. Et rom ved siden av, enkelt og greit. Og dritfin utsikt mot elva. Jeg skuer Fresh Fitness over på andre siden, det kjenner jeg at det orker jeg ikke å stå i. Se på det. Nydelig så her. Det er ikke en sjel så deilig. Her kjenner jeg at jeg gleder meg til å spise frokost i morgen. Oi, det er to forskjellige firer. Åja. Ja, det var riktig. Det var 4.20, så det var veldig greit. Åja, nå skjønner jeg hva du mener. Det har jo double trouble ja. På linjen her. Double trouble. Det vil jeg kalle det. 4.20? 4.20. 4.20. We really be out here. Det må være inn her eventuelt da. 4. Ja. 21 eller 20? 20. Der. Takk. Takk. 4. Nå må det 20 være her da. Nei. Oi, det er rett frem det. Oh yeah. Vi er der. Nei, se. Ved siden av Arve Tellefsen sitt da. Å, for faen. Den er ikke dum. Hello. Ikke at jeg vet hvem det er, men... Ok. Veldig grei start. Hallo, hallo, hallo. Hey you guys. Skal vi se... Ok, nå kjører vi tour med en gang. Her har vi fått litt sånn... Vi håper dere får et fantastisk opphold her hos oss, Team Bakklandet. Åh, har vi fått litt sånn her... Så koselig, akkurat det vi trengte! Så utrolig hyggelig! Tusen takk! Så fint det var her! Kjempefint! Så koselig, det er litt... Åh, flottende toilet med dusj og alt mulig. Topp stemning! Og deilig, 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 deilig. Og med den utsikten... Se på det her, ja. Tenk å våkne opp, du bare ligger sånn, ser opp i taket, og så bare... Heide fred! Hello! Og der er Nidarosdomen! Herregud. Skal jeg sette meg ned og forklare litt her, dere? Jeg og Stine, min søster, er i Trondheim nå egentlig bare for en liten sånn getaway. Bare sånn komme oss litt vekk fra Oslo, vekk fra storbyen, bare teste ut noe nytt, og bare ta en liten ferie, en helg, rett og slett. Og så har vi da fått et sponset hotellrom her på Scandic Bakklandet på Trondheim, i Trondheim. Så tusen takk til Scandic, det var en helt nydelig, nydelig liten apartment. Og så fått et litt personlig brev og noe sånn der, åh, koselig med masse snacks og dags borti her også. Jeg er mye søte. Hva synes du om hotellrommet, Stine? Jeg synes det er veldig fint og lyst. Jeg er veldig overrasket over at det liksom, selv om ikke det er så veldig stort, så oppleves det liksom veldig sånn luftig og... Enig. Og så liker jeg at det liksom er så koselig, så veldig sånn fresht. Ja, veldig sånn søte detaljer med de bildene her og sånn. Ja. Og så er det jo elva da, herregud. Så er det rett ut på elva, det er helt... Helt fantastisk. Ja. Så hvis du noen gang skal til Trondheim og trenger et hotell, så er det bare å booke seg inn på Scandic Bakklandet, fordi det her var et nydelig hotell, og... Nei. Nå skal vi gosse vårt. Så igjen, takk Scandic Bakklandet for nydelig hotellrom. Nå skal vi kose oss i Trondheim. Hei, Lois. Hei, Lois. Nå sitter vi og vurderer Fedora, eller bevege oss ut og spise. Bestille, gå ut. Bestille, gå ut. Det er nesten steinsakspapirsituasjon. Ja, jeg finner den da. Det er litt ille å ikke gå ut når du er i my, liksom, og bestille Fedora til sitte hotellet. Sitte på hotellrommet og bestille Fedora, faktisk. Sushi på Handegata så jo ganske greit ut den da. Kan du eventuelt gå ut og bestille, og så ta meg hjem igjen? Ja.
Sitter og ser på noe skiskyting som Stine smelter på TV-en. Stafett, da. Stafett, faktisk. Men hva var den sushien på andre siden? Skal vi se. Kart. Jeg går en liten tur inn på TripAdvisor. Gjør det. Det synes jeg du skal. De har faktisk jordbærpikken nå, altså. Litt på andre siden jeg. Ja, jordbærpikken, Heine. Det får vi på farmansvaret ditt. Eller asymiatisk. Asymiatisk, ja. Asymiatisk. Ja. De som liker både astma og mat, det er asymiatisk mat. Asymiatisk mat. Jeg lurte på, hva heter den sushien som ligger rett overfor gata her? Ja. Det er meg. Nå fant vi ut at på en restaurant rett over gata så har de sushi, burger og mer buffet fra 1-13, nei 1-15. Og nå, hvis vi skynder oss. Og nå er den 15:30, holdt jeg på å si halvtime igjen, så da er det bare å løpe altså. Buffet, burger og sushi, hørtes ikke helt greit ut det. 1095. Ja, den er ikke dum. Vi vinner kvinnestafetten altså. Kvinnestafetten er vinner. Skal ikke kjimse av det, får vi hørt deg i mars. De har morgenkopper til oss også. Ok, da må vi bare gå. Da er det bare å løpe. Spurte. Han går på rett og slett. Nei, jo da. Her er hotellet. Der er sjappa. Fy faen. Oi, du bare... Du kjører en rolig. Løp! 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 Da er du YOLO. Crossing the road, altså. Rett utenfor hotellet er det busstopp, Bakkegata. Sushi og snacks, annet, alt mulig. Buffet, det var deilig. Hotellet vårt er der. Her er flybussen. Så i morgen når vi skal hjem, så er det bare å gå rett utenfor døra, så tar den bussen oss til flyplassen. Wow, ikke kjørt meg, gud. Fikk vi trykket på begge fjerde etasje, den er dum. Vi skal på den, men det er jo bare greit. Det var veldig fint her også. Var det ikke gjennom her da? Åh, hjelp. Jo, jeg tror det. Ja, her borte er det. Det er jo Arve Tellefsen. Her bor Arve Tellefsen? Ja. Han ser sånn ut, Arne. Han spiller fiolin, jeg visste ikke hvem det var, ja. Vi er så trøtte, så nå har vi ligget her i denne type stillingen og sett på... Er det her bare skiskyting eller vanlig? Dette her er vanlig. Sprint. Sprint. Ja, sett på sprint rett og slett på TV-en. Og nå begynner klokka å bli rett og slett, skal vi se... 15:51. Og vi tenker å bevege oss oppover mot Midtbyen, heter det tydeligvis. Og der er det noe masse tilbud, sånn... 12-dagen heter det der, så der er det masse tilbud på butikker. Har de weekday i Trondheim? For dit vil jeg finne ut av det. Fikk jeg veldig til å få weekday. Det har de, 400 meter. Ja, det er vel 12-gata det også. Nei, 12. Ha det. Nå har vi bestemt oss for å gå ut. Klokka er nå 54, så det er 3 minutter siden jeg vlogget sist. Skiftet, rett og slett, fordi didn't feel this outfit anymore, så da skiftet vi. Så her er hotellet vårt. Nå står vi oppe på en bro, men rommet vårt er vel det som er midten der, tenker jeg. Ja. Ja, se på det her. Ja, helt nydelig. Ja. Så nå skal vi gå litt opp i byen og se på litt sånne retrobutikker som vi har finnet i, og litt sånn gossebors litt rundt. Og, ja, jeg har lyst til å kjøpe litt sånn klær, men få se litt om jeg finner noe jeg har lyst på. Nå tror jeg vi er i hovedgata. Vi har vært innom Bogart. Bogart Cosmo, jeg vet ikke helt hva det er forskjellen her, men kjøpte en t-skjorte. Kanskje det er Bogart utenfor Tønsberg? Det kan hende. Det vet jeg ikke, men nå skal vi i hvert fall inn på retro. Ja, det trodde vi var. Oi, ja. Vi trodde det var en brukt butikk eller sånn typ loppmarked, men det var det ikke, så da går vi inn på weekdayen. Ja. Kunne ta spørre til kanskje. Det er...
We just shopped till we dropped. Till our cards dropped. Yes, ja, altså, nå så var det sånn, jeg skulle få betale for en, hva det jeg kjøpte for noe? Jo, en sånn, Calvin Klein, sånn tracksuit bukse. Som kostet 500 kroner, var på sånn 60%, og jeg bare, yes, da skal jeg ha den når den liksom var på 60%, kostet egentlig sånn 1300 eller noe. Og så skulle jeg dra kortet da, og så ble det avvist, jeg bare sånn, ja vel, og så skulle Stine liksom betale for meg, altså, bare sånn, ble det avvist, og så er det sånn, men skal bare overføre, og så plutselig funket mitt kort igjen, så, veldig greit. Ja, men nå skal vi rett over der, så bussen kjører, der er hotellet vårt. Rett over på andre siden, det der brune bygningen på andre siden. Veldig sentrum altså. Veldig sentrum, det er, altså alle butikkene er bak her liksom, og så er hotellet der ved elva. Vi kan virkelig anbefale det hotellet hvis man ønsker god shopping i Trondheim by. Og det er litt sånn som Morten Hegseth sier om Trondheim, de er veldig koselige og veldig snille mennesker. Veldig. Omgjengelige og koselige. Ja, helt nydelig. Så nå skal vi tilbake igjen. Klokka vet jeg ikke helt hva det har blitt, men halv seks kanskje. Ja, så skal vi opp og slappe av, og så... Nei, den er seks. Seks, ja. Da ser vi litt hva vi gjør resten av dagen. Nå har vi kommet opp på rommet, stacked up with some clothes. Og når vi kommer inn her, så kommer Chave fra Madcon ut fra det rommet ved siden av, som vi trodde Arne Tellefsen eller hva da, for noe bodde på. Han bare, hallo kjære naboer, og vi bare, hallo, jo. Gutt egen slekt. Resultatet, en kritikerost romanserie. Det bestilles pizza. Hva går vi for? Oi, hallois. Yes, så fint håret her. Tomatsaus, mozzarella, kochinko. Ja, det synes jeg så veldig god ut. Nå skal vi bort på bunnprisen og kjøpe noen snacks før pizzaen kommer. Nå har vi fått HDMI-kabel i resepsjonen, de hadde det. Så nå skal vi se på livepod, Harmo Hegseth og Valgrensverd-gjengen på via MacBook. Og så skulle hun nede i resepsjonen bare slippe inn Fodora-budet. Altså slippe opp i heisen. Og det var ikke noe stress, vet du hva? Nå er vi fornøyde og har hatt en veldig bra dag. Filmer du nå? Hei du. Jeg skulle egentlig spørre deg om terningkast. På dette? På dagen. En kast? To. Nei, jeg vil si... det er terningkast 6 egentlig, altså vi kommer jo liksom til Trondheim, og det er kjempefint vær, og vi har liksom fått vært på superbra shopping, og vi har vært i Nidarosdomen og gjort kultur, og vi har fått vært på kafé. Ja. Vi har vært på buffet. Vi har vært på buffet også. En veldig fin dag i Trondheim, egentlig. Ja, enig. Nå har vi koset oss, og nå skal vi, ja, som sagt, avrunde dagen med livepod og Fodora og snacks i sengen. Og det høres jo helt nydelig ut, så da gleder jeg meg til det. Så nå tenker jeg at vi egentlig kan avslutte for dagen, og så skal vi bare legge oss og kose oss nå, og så skal vi snakkes i morgen. Good morning, nå er klokka 9:30, 9:50. Vi har nettopp stått opp og skal nå ned på frokosten, som blir... Som jeg er veldig spent på. Jeg har hørt veldig mye bra om Scandic frokoster, og de Scandic-hotellene jeg har vært på før har vært nydelige frokoster, så... Nei, nå ser jeg frem til et godt måltid. Og så etter frokosten så skal jeg filme en Pepsi-prat med en her fra Trondheim. Skal ikke fortelle hvem det er, så det blir en liten sånn teaser. Men i hvert fall så har vi ikke noen sånne syke planer i dag. Vi skal jo dra herfra i 2-tida kanskje. Vi har fått sånn sen utsjekk i dag, som var helt nydelig. Vi fikk tidlig innsjekk og sen utsjekk. Du kan ikke be om noe bedre. Så vi fikk lov til å dra klokka 2, og det er jo da vi skal dra for å dra til flyplassen også. Derfor har vi ikke lagt noen sånne syke planer. Men vi får se litt hva dagen bringer, tenker jeg. Og så skal vi i hvert fall ned på frokosten nå snart. Mobil, snus og topp stemning. Nå er det nydelig. Lapper uten gluten. Så her er det da de tingene som er glutenfri da. Her er masse glutenfri, vet du. Kladdekaka, nei gud. Herregud. Så nydelig. Yes. Thank you.
Nå har jeg vært hentet mat. Det jeg gikk for var først litt sånn skogsbær-yoghurt med noe sånn her greier på toppen. Hva heter det da? Noe sånn frø. Solsikkerfrø. Ja, solsikkerfrø. Og så prøvde jeg å steke glutenfri lapper, men jeg er ikke noe god på kjøkkenet, så det gikk sånn halvveis. Det var lapper, så det er... Så en brødskive med ost og skinke, veldig greit. Og så er det jo helt nydelig det greiene her. Støkt egg, omelett, nei omelett der ja, eggerøre og bønner. Kiste fersken, chia pudding med opplegg og masse forskjellige smoothier. Og Stine har gått for croissant. Med ost og skinke. Ja. Runde 2. Stine sølte smoothie på hele... Sei. Fy faen. Det er godt jobba. Ja, det er jo det. God prestasjon. Det er 2 centiliter smoothie i de shottene, liksom. Ja. Og så klarte jeg å få alt det på meg. Det er godt jobba. Det er en femlig pepperprat med Lena, og it went very good. I have the video on here. Så vi har egentlig vært sammen nå i 2 timer, bare snakket og gosset vårt. Så nå har klokka blitt 13.50, og vi skal nå ta bussen til Værnes flygplats og komme oss hjem til Oslo. Det har vært en del fabulous 24 timer her i Trondheim, og vi har koset vårt. I dag var det liksom ikke så fint vær, så det var perfekt at vi liksom var ute i går og gjorde alle de innetingene i dag. Så nei, det kunne ikke blitt bedre, det greiene her. Og frokosten i dag var jo helt nydelig, så det er jo ikke noe å si. Egentlig har ikke noe negativt å komme med. Så nei, nå skal vi bare pakke sammen her. Og så snakkes vi egentlig der, og så avslutter jeg på flyplassen, tenker jeg. Her handler det om å finne løsninger. Her ordner seg. Så jævlig også. Gå for det her. Gå for denne. Vi går for denne løsningen. Ikke verre. Det er fint når du skal åpne denne her etterpå, da. Ja, det er veldig rett. Skal jeg gjøre det? Værnes. Sånn. Da var kofferten igjen. Og vi takker for oss Trondheim og Scandic Bakklandet. It has been a pleasant stay. Det har det, det har vært, det har vært skikkelig koselig. Så god service, ja. Og jeg synes hotellet har vært liksom, det er stille og rolig her. Vi har ikke blitt forstyrret, selv om det er nær veien og sentrum og sånn. Så har det liksom vært stille på kvelden. Det var litt deilig, selv om det var karpekonsert og... Ja, det var, kjente jo ikke noe på det. Nei. Så hvis dere noen gang skal til Trondheim og trenger et hotell, Scandic Bakklandet, sentrum, er der. Elva er her. Beste sushien i byen. Prøvd en sushi i byen, men den var veldig god. Rett over der. Altså, flybussen er rett utenfor døra. Super frokost. Den går hvert kvarter. Går hvert kvarter, den flybussen. Ja. Så nei, det her er helt nydelig. Vi har hatt et kjempe... Vi skal ha den som går med kvarter i dag. Ja, kvarter. Vi skal ha med husnøkkelen. Kanskje skal ha med husnøkkelen hjem. Kanskje vært en idé. Og jeg skal ta med den nye, fine, fine pushen min. Da glemte jeg å putte opp i laderen, så hvis jeg skal bare åpne den her igjen, jeg. Det er her. Det er der. Hvis du tenker at dette her er Værnes nå, nå skal du ta ut, og etterpå skal du ta ut din. Bare få den nedi. Få den laderen nedi. Jeg tenker, kan vi ikke bare ta ut den dritten? Jo, gjør det, det er ikke på siden. Og så tar vi den opp i den der posen min. Ja, det ordner du, Stine. Jeg ordner. Du har fått hjem. Takk for oss, 420. Nå er vi egentlig på vei til bussen, men så så vi at det er en sånn vei ned her til den elva. Og det her ligner litt på Akers elva i Oslo, føler jeg. Å Gud. Det er nok å utforske denne byen, det her, ja. Ja, det er det faktisk. Noe for enhver smak. Ja, ja. Nå skal vi gå til bussen. Bytte av farge, så her driver det å bytte farge den tiden. Det er ikke noe kødd. Åh, da er det opp den jævla lange trappa. Gud, det er blåser. Det blåser. Ok, den videoen her ble dritlang, men that's life. Jeg glemte å avslutte den, så det er jo veldig greit. Da gjør jeg det nå. Dette er sånn 2 uker etterpå, eller hvor lenge dere var der? Jo, 2 uker siden. To uker siden. Nå sitter jeg på skolen og redigerer, akkurat ferdig. Dette er samme dag som videoen kommer ut, så my boy not on the schedule. Men i hvert fall så håper jeg at dere likte den lange videoen her. Jeg vet den er lang, og at det sikkert er litt kjedelig, men
jeg klarer ikke å lage korte vlogger, så bare bear with me. Og tusen takk for sykt god respons på de siste videoene mine. Og nei, altså, nå er jeg på en YouTube grind, og det liker vi. Ja. Så vi snakkes i neste video. Ikke glem å abonnere og like og... Abonner, like og subscribe. Subscribe til meg. Like og kommenter. Oh my god, yeah. Så dere vet hva dere skal gjøre, og det kjenner jeg at jeg orker ikke å si det mer, men man må på en måte det for å få den responsen man vil ha. Men vi snakkes i my next video om Break Race.